God morgen. Herregud. Yes, klokka vel 7. Jeg begynner ikke på jobb før 10, så da leverer jeg ikke Lily før 9, tenker jeg. Og nå skal jeg prøve en sånn frokostshake fra Herbalife. Fordi jeg er en venninne som driver med Herbalife. Much, much later. Skal jeg bare redigere en vlogg? Og så er det nok leggetid. Klokka er ikke 10 nå, men... Jeg er veldig klar for senga, så da ses vi igjen i morgen. God natt.